Er du klar til å recorde denne sangen her for ette gang, eller? Jeez! Jeg håper det går nå. Jeez! Det var sin felt! Ok, måtte aldri rase her med Ole Brom-sangen skrevet om oss akkurat nå for morges skyld. Kom igjen, Robert! Jeez! Her kommer jeg Ole Brom, med håndgranat i lomma, plutselig sa det bom, og eksplosjon var grom. Oh yeah! Han ligger i et digert hul i baken, og ringer av denne stikker ut av naken. Æsj! Ja, her kommer Ole Brom, med håndgranat i lomma, plutselig sa det bom, og skallen hans ble tom. Fy faen, da tar jeg neste med meg. Gjør det så greit, men. Her kommer Ole Brom, med splinkgranat i lomma, plutselig sa det smell, da Ole han ble grell. Nå ligger han i grøfta der og spreller, og splinkgranat blåser av hans bjeller. Her kommer Ole Brom, med splinkgranat i lomma, plutselig sa det smell, det blåser av hans bjell. Yes, du! Yes, da tar jeg neste av. Du nært. Yes! Her kommer Ole Brom, med spikepistol i lomma, plutselig sa det pappa, og Ole han ble lamt. Nå henger han og dingler opp på veggen, det stiger i alle led, blant annet leggen. Så her kommer Ole Brom, med spikepistol i lomma, plutselig sa det pang, da dro han så det sang. Og så er det litt feiket da, var det jo. Ja, det. Ja, det er nice. Yes. Jeg tar neste. Her kommer Ole Brom, med silkesag i lomma, plutselig sa det snitt, og Ole bløtte litt. Med sikkelsaga kappa han i biter, og blodet spruta ut i mange liter. Her kommer Ole Brom, med sikkelsag i lomma, plutselig sa det kutt, for ordet det ble slutt. Tar du meg neste? Ja, ja. Ja, yes. Her kommer Ole Brom, med pappa stang i lomma, plutselig sa det klepp, og pappa han sa jepp. Her må vi nå til legen med deg, gutten min. Fast den er kukken din. For her kommer Ole Brom, med knipetang i lomma, plutselig sang han satt, og kukket til Ole datt. Ta meg til, jeg tar siste og siste. Ta siste, jeg gjør det. Her kommer Ole Brom, med tonnevis bandasje, dryppert og donor ben. Han Ole er ikke ben. Han ser det som om du har sett i alien. Trygge det er noe sjans, men han ble pen igjen. Nei, her kommer Ole Brom. Han ser det som en krøppling, bryr oss noe om det. Vi ler som vi han ser. Ja, vi ler når vi ser. Ja, det gjør vi. Haha! Vi har slett jo på match, vi. Vi har det. Da gir vi oss da. Ja, vi gir oss da. Yeah. Yeah, ok. Yeah. Ok. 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 Da var det slutt. Yes.